Haugesunds beste havfiske finner du midt i sentrum. Nå er jeg utenfor båtfabrikken ferdig i Ålesund. Nå skal jeg være med Thomas på torskefiske. Det skal visst være helt enormt her i Ålesund. Stortorsken kommer inn her for å gyte i store, store stimer. Jeg har hørt rykte om den kan få 20-25 kilo torsker. Så her, jeg gleder meg som unge til å komme ut på. Det blir moro. Nå får vi se om jeg finner Thomas her. Så han har satt på kaffen her oppe. Se om vi finner han. Thomas, jeg går til butikken din. Jeg går til butikken din. Mitt paradis. Det var ikke godt å være her, vet du. Det rykker nok på en smell med et båtkjøp, tror jeg. Ja, vi får håpe det. Ja, hva tror du om torskefiske da? Nei, vi må ut på igjen og prøve nå. Bunkra med kaffe og vatten. Det er jævlig bra med fisk her. Da har vi bunnlinja som følger her, og alt over bunnen er fisk. For det stimer her, det er mange tonn. Dette er mye fisk. Se her. Brutale mengder. Nå må vi fiske. Står han på 50 meter fiske. Vi ser om vi klarer å få tatt det inn. Prøver med litt rolig filking. Det er fisker på en fisk som ikke spiser, han er her inne for å yte, og da er det rolig filking som kan trigge han til å ta det. Der hadde vi han. Begynner du med voldsomme utslag, så er det fort gjort å støkke fisken. Da skyter han litt unna. Han litt to meter ned. Der var han. Kjenner du legger filken opp på fisken? Der var han. Der sitter han. Det er deilig. Kommer han. Fin fisk. Det er rette sorten. Fy søren, det er fine. Se på dette her. Ålesunds beste havfiske finner du midt i sentrum. Fisker vi noen par hundre meter fra nærmeste kaja. Det er døft. De andre er de få utfisk. Det er enkelt å få, og de andre få mindre. Hvor er det på 23? Det er ikke så veldig mange 20-triks. Vi fisker, det er fordel å gå ned på mindre krok. Med en liten krok så fisker filken mye bedre. Generelt så bruker folk stor trebbel nede, og det bremser filken. Så gjør at han ikke klarer å få den fine slengen. Går du ned på en liten krok, så fisker du mye bedre, og fisken sitter også bedre på det. Det er å bruke ekkoloddet, se hvor djupt fisken står, og ha telleverk på stangen, og stoppe og fiske helt i toppen på stimen. Så kjører du filken ned gjennom stimen, så er det fort gjort at det er en skyt unna og blir skremt. Det er egentlig det som er hemmeligheten bak det. Deilig! Fantastisk! Helt strøken fisk. Det er så bra at det fisker her, det er helt urolig. Heit endelig på en skikkelig rygg her. Sett på Thomas Daddy. En fisken etter den andre. Helt stilt jo meg. Endelig. Bytter på en, så er det en skikkelig en. Fikk et ord. Litt bedre klepping nå. Jeg kan det nå. Fint torsk. Den er fin.
Herlig. Vinner det torsken han som fikk han. Da snakker vi. Der. Det er fin fisk. Helt perfekt. Se opp i kar, liksom. Så skal vi se opp i mitt kar. Står og fisker på samme båt. Thomas får tre ganger så mye. Forskjell på profesjonelle og amatører. Eller godt hall, er det jeg sier oppe i nord. I dag. Begynte litt tidligere i dag. Det var tidlig ute på fisken. Så håpentligvis blir det bra. Det blir større. Her er Øystein og fisk framme. Det er litt bedre, ja. Det er masse fisk på ekkoloddet. Da var vi skikkelig. Oi. Da var vi ordentlig torsk. Herlig. Det liker vi. Jeg har fått på en her også. Det er det villeste jeg har vært på. Har du merkt det? Oi! Jeg har ikke helt fått kjøre beina enda. Det er bra. Den er fin. Deilig. Skal du drive mat av fisken? Ja. Deilig! Men det er en så bra. Skikkelig bra for deg. Ja, middels. Nei, det har fått hullet. Det er helt utrolig bra. Vi kan leve med dette.